Det er jo grunnen ikke turvær, men denne karen må ut likevel. Det er en av banevokterne på Bergensbanen mellom Hallingskeid og Finse, som skal måle snødybden for linjen. Ja, det er noe annet enn å sitte på en sykkeldresin og tralle av gårde en sommerdag. Så er vi på Finse stasjon, hvor et tog nettopp kommer inn så snøspruten står. Det er i grunn lite snø i år, sier de innfødte, men disse bildene av hotellet synes i alle fall å fortelle at det greier seg. Så er alt klart, og togføreren gir avgangssignal. Finsesvingen står i en eneste røyk av snø der toget arbeider seg tungt videre opphold mot Haugevann. Neste morgen. Snøværet over for denne gang, og mannskapene kommer for å gå i gang med å rydde linjen. En av portene inn til lokomotivstallen er blokkert av en veldig drive, men heldigvis går dørene innover, og så setter vi full fres på den roterende, eller rota, som det heter på jernbanespråket. 1500 hestekrefter har den roterende til å stange seg fram med, og så får den god hjelp av et av de store høyfjellslokomotivene, som puffer på med sine 2000 hester. Så rydder vi først stasjonsområdet. Denne plogen er utstyrt med en spesiell ving til dette bruk. Og så kommer den underlige innretningen som heter en skrape, og som gjør noe så naturstridig som å dra snøen fra kantene og inn i sporet. Det ser unektelig rart ut, men forklaringen er at etterpå kommer den roterende og kaster denne snøen 30-40 meter vekk, helt på den andre siden av lokomotivstallen. Så drar vi ut på linjerydding. Først kommer skrapa, og her får vi god anledning til å studere dens virkemåte. Klart for den roterende. Vi skal over til Myrdal og videre ned mot Reimegrend og Mjølfjell. Som tredje ledd i rydningsarbeidet kommer sporrenseren som foretar finpussingen av banelegemet. Den går som den rene torpedojager i stor sjø. Linjen er klar, og 602 i rute Bergen-Oslo glir inn på Finse stasjon nøyaktig etter ruten. Og dette var bare et lite kapittel i beretningen om jernbanens kamp mot snømassene i vinter.